Hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Ludvig og Stine spiller på Fjordkraft. Jeg er fortsatt med meg Stine. Hei. Hei, hei Stine. Jo, du Stine. Skal vi egentlig ekspande ut melonformen, eller lage noe... Lage et annet sted etter hvert? Eller bare lage den større, liksom? Ja, det var jo min midlertid, liksom. Ja. Vi kan jo starte med å vise frem endringene, og da bare jeg og Stine på server nå, så det er litt sånn kult. Hva slags endringer har vi gjort her? Jo, vi er da på tak på huset nå. Endelig har vi gjort det. Så ble stone bricks på taket. Og hva andre endringer har vi, Stine? Vi har fått dyr. Ja, vi har fått dyr. Her har vi dyra våre. Mest kur og server. Jeg vil bare kur og server nå. Ja, mye til det. Ja, vi skal få flere dyr. Prøve å få griser. Prøve å få sperre dem i forskjellige områder og sånn da. Ja, vi skal lage litt sånn sperre av. Det er litt sånn midlertidig, og så har vi dobbelt gjerde for at ikke folk skal drepe dyr. Ja, de har hatt et problem da. Ja, det har vært et par her og drept dyr, har du ikke det? Ja, det er som om det er kun og sånn. Og så har vi The Nasty Stuff Room, if you know what I mean. Det var ikke jeg som lagde det, det var Stine. Ass, så ekkel her. Ja, du er ekkel, Stine. Jo. Nei da. Vi har også gjort endringer her nede, i hula vår. Og så har vi laget et lite, hvis det er, potion room. Hvor er item frame? Jeg hadde en ekstra. Her er potion-rommet. Her kommer Stine til å kose seg, for hun liker å lage potions. Og så skal jeg sortere dem i litt sånn kister her nede. Alle potions, altså. Og så skal vi lage sorteringsrom også, Stine, skal vi ikke det? Ja, den driver vi jobb med nå. Ja, men sånn til alle items, tenkte jeg på. Ja, det er din jobb. Det er min jobb, ja. Og de høyballene her kan vi bare fjerne. Ja, men da må du putte noe annet her. Jeg skal ha det stormbriksen over hele her. Jeg liker stormbriksen din her. Nei, men det var det at jeg prøvde å lage item frame, og så klarte jeg å trykke på escape litt for fort. Nei, ok, sånn da. Så du sa ikke til min idé. Nei, jeg ødelegger jo alt her. Eller å miste deg litt zombie. Sier du hei til zombie fremmed? Jeg har kult OP-sverd, ok? Og sånn sverd er det der, det er looting-sverdet ditt. Det er sharpness ved knockback på looting. Sharpness 4 og knockback. Nei, sharpness 4, knockback 2 og looting 3. Ok, så dere som spiller på Fjordkraft, alle som spiller på Fjordkraft, de bør ikke gifte seg med deg. Sharpness 4, knockback 2 og looting 3. Men nå er det meg de ikke bør gifte seg med. Jeg fikk, så er det da Stine og jeg gikk tilbake. Nei, du... Få den tilbake. Skal du ha det tilbake? Hei, Stine. Ikke slå, da. Det er ikke snill. Gi meg mat. Jeg er sulten. Hva skal du ha, da? Mat. Spis. Jeg gir deg. Spis og vær glad. I morgen er din siste dag. Sier hvem? Sa en i klassen min en gang. Hvorfor synes du skal være inne i item frame over her? Hva jeg synes vi skal ha? Kanskje en breathing stand? Enten en breathing stand, men det er litt sånn sløsing. Eller vi kan bare ha en water bottle. Jeg tenkte litt på water bottle, men det ser litt kul ut med breathing stand. Oi, hva er det her for noe rom? Det rommet du fant i stasien, hva var det egentlig for noe der? Vet ikke. Jeg tror det kanskje kan ha vært et rom jeg gravde ut for å få cobblestone en gang. Jo, ja, er det ikke det her? Jeg tror det. Jeg tror, ja. Er det ikke det jeg viste frem i andre episode? Baby zombie! Er det zombie her, eller hører du zombie bare? Det er baby zombie. Åh, de er sterke! Ja, baby zombie. Åh, herregud! Slutt meg hjemme! Den ståker meg! Du slo i stykket gulvet! Herregud. Nei, du tok blikken. Den ligger ikke da. Du gjorde det nok, fordi jeg tok den ikke. Herregud, dumme baby-zombi. Det er masse kjappe små jævler. Ja, de er ganske skumle også.
Jeg har fått det da på den ene siden i hvert fall. Hva gjør du nå da, Stin? Åh, du lager sånn, ja. Sånn sperra. Åh, creeper! Løp! Hvorfor tror du jeg sperra? Fordi du så creeperen, sikkert. Jo, jeg la blodet i stedet over. Der, ja. Ok, det var fint. Jeg brydde meg så lite. Neida, jeg brydde meg. Jeg lover, Stina. Og her har vi item. Ja, jeg har ikke vist frem item frames over her, har vi ikke det? Nei, det har vi ikke. Men her er veta. Oi, nå snudde jeg veta rundt, det var ikke meningen. Slem. Vi har ikke vist frem farmen heller, tror jeg. Her, så vi, her har vi da vete, potet og gullerøtter inne i form. Når vi snakker om gullerøtter, så høster jeg inn noen gullerøtter, for jeg går til å sulte her snart. Jeg husker å replante, da. Jeg replanter alltid, Stine. Slapp av nå. Hva synes du om designet med wooden logs og leaves inn på det rommet nede? Wooden logs og leaves ned på breathing stand-stedet, for å si. Ja. Det er ikke noe dum i det, da. Om du greier å få det til å se fint ut, da. Det klarer ikke jeg. Jeg er ikke sånn designer. Nei, men trenger noe logs. Det har vi også. Trenger du sånn logs, eller planker? Logs. Ok, så vi skal ha logs og... Å ja, til sånn at det ikke leaves av forsvinner, liksom. Ja. Ok. Eller de forsvinner vel uansett. Ja. Nå må jeg lage enda en grei ovenfor, da, for å plassere masse logs der. Ja. Jeg kan vise huset utenifra også. Sånn. Og hvis dere lurer på det huset her, sånn, så er det noen naboer vi har fått til å bygge litt oppå oss. Ja, inviterte dem inn, og de tok seg litt for godt til dette. Ja, vi inviterte dem til å bo sin, og så altså, Stine sa at det var greit at de bodde i nærheten av oss, men så bodde de litt for nære, kanskje. Ja. Det var greit at de bodde liksom sånn 50 blokker eller sånn ifra, men de bygde liksom, de var naboen vår, bokstavlig talt. Nei, koselig med naboer da. Ja, jeg har ikke akkurat vært så mye med dem. Skal vi griefe oss gjennom der, da? Neida, vi får ikke gjort det. Det er ikke lov med griefing på serveren, så jeg skal ikke gjøre det. Jeg er ikke keen på å bli bannet. Nei, det er ikke noe moro å bli bannet. Så er det ikke når jeg er midt i opptak av en serie. Uansett er det ingen admins på eller mods på eller noen ting. Det spiller ingen rolle. Ja, sant. Så du sier at du bryter reglene mens det ikke er noen på? Det vil ingen vite. Ja, jeg er ikke det. Nei, Stine følger reglene. Hun har aldri fått en warning før hun. Aldri. Jeg har fått en warning på en server. Klatrer over gjerder. Nei, jeg klatrer over en mur. Jeg leste ikke regelen først, så var det kanskje litt dumt. Ja. Men jeg har lest reglene på en server her. Jeg kan de ut og inn. Så det var regel 3. Her har vi alt det vi har minet også. Vi har en god del diamanter nå, altså. Ja. Jeg har minet en del, i hvert fall. Ja, jeg har minet litt, ja. Jeg har fått tak i noen av diamantene her også. Løgner! Jeg skal ha litt æren. Jeg fikk tak i litt av det. Ja, du har kanskje fått tak i en av 5 blocks. Ja, jeg kan stemme det, kanskje. Nå la jeg frem meg melona. Hvor havna de? Meloma. Der, se. Vi har masse wood her oppe, da. Jeg har masse wood på meg. Åja, ok, du... Er det greit om jeg tar med fortune-picken? Det spørs det hva? Til å gå ned og mine litt? Nei, nå tar du med silk touch. Så tar jeg med fortune etterpå. Ok, så jeg skal ta med silk touch. Er ikke det litt sånn sløsing? Nei. Er det sånn at du sparer inventory-plass? Er det derfor? Ok. Nei, da får vi mine litt igjen. Nei, vent da, kom og se hva du synes om dette her. Nå skal vi se hva Stine har designet for oss. Vent da, jeg skal bare sette på lys. Ikke komme! Jeg så ingenting. Hvis du så noe, så kommer du til å få bank. Oi, jeg tror jeg går tilbake. Jeg ser. Kan jeg komme ned nå? Nei, vent. Stine og de hemmelighetene hennes også. Du? Oi, du gikk i veien. Jeg skulle fjerne torchen. Sorry. Du er slem. Sorry. Jeg skulle fjerne torchen, jeg lover. Løgner. Jeg skulle det. Ja,
Jeg har ikke sko, jeg, og rustningen min går snart. Burde jeg lage ny rustning før jeg går ned og miner, eller? Nei. Det er ikke så mange mobs her, eller? Nei, vi har lyst opp hele hula, har vi ikke det? Nei, så å si. Vi har lyst opp en god del av dem, i hvert fall, da. Jeg lyst i hvert fall opp der hvor jeg miner, da. Selv. Ja, da er det veldig trygt. Hva er det for noe på den? FNC4 og Silk Touch, det er en bra pick. Kan jeg komme ned nå, da? Ja. Ja, se her, ja. Jeg savnet litt den kiste her, men ellers var det ganske greit. Ja, men vi kan ikke, for hvis du tar et ser over, så drypper det vann derfra, vet du. Du drypper vann? Ja, men det kan vi fikse senere i hvert fall, da. Nei, se nå. Hvis vi fjerner... Å ja, da. Nei, kan du gå ned? Det er den der, ja. Ok, ok. Kan vi ikke adde den igjen opp i lufta, sånn som han flyr? Har du en sign på deg? Nei. Har du en bøtta? Ja. Ja, der er bøtta. Kan du... om du har en sign til? Nei, jeg kan ikke lage den. Ja, ok, jeg kan gjøre. Hva slutt da? Ja. Kvinnemenneske. Nei, jeg er et kvinnemenneske. Mhm. Hva er du da? Jeg er et menneskekvinne. Lager du seg inn nå? Mhm. Fikk du lage den da? Ja. Plasser den her da. En god? Der. Siden av torchen. Tror du skal gå og putte vann der nå? Sikkert jeg tar et feil? Oi, du skriver til meg på skiltet jo. Sånn. Pro? Nei. Nei, Stine liker aldri det jeg tenker ut. Nei, men da går jeg ned og miner, siden du ikke liker ideen min. Sånn, se. Jeg kommer ikke opp igjen nå, jeg orker ikke. Nei, vi har fortsatt et problem. Har vi fortsatt problemet? Ta ideen med, Stine. Bare agree med at jeg har bra ideer, jeg også, iblant. Nei, jeg trenger en sånn her. Dette blir bra. Ja. Om du sier at det blir bra. Se på det her, du. Jeg får ikke sett det. Vi får kanskje sett det i slutten av episoden, eller i neste episode. Så du virkelig lar spille med, eller seerne, spille med. Vi har spillet med. Spiller med for å se på... du driver... dette blir bare feil. Blir det feil? Ass, rapa du. Om jeg rapa? Ja. Jeg har ikke rapa. Nei, men du rapa. Det skal du ikke se bort ifra. Asj. Stine da. Det er du som er Stine da. Stine da. Dette her blir bare feil, dette her blir bare... Vent da. Ja, du lager design, det er ikke bra. Designene mine blir bra. Shhh. Blir det bra? Jeg ser en vannbøtte til. Ja. Nei, det blir sikkert bra. Får håpe det. Det blir vel det, sikkert. Hva er det egentlig Silk Touch jeg får, eller er det bare for å spare inventørplass? Silkers, hvis en mangler og blokks... Jeg vet hva han gjør, men jeg skjønner ikke det som... Det går like så greit å bare ta med seg en FNC pickaxe ned, liksom. Nei, men du sparer utrolig mye FNC alt på seg, og FNC plass. Inventory plass, når du... bruker Silk Touch. Fordi, ta seg på kull og redstone. Nei. I stedet for å ha tre stacks med redstone dust, så er det mye bedre å ha en stack med redstone ore. Ja, det er sant. På de funker det bra, men plutselig på diamanter og sånn, du finner jo ikke så mye diamanter, så du kan egentlig bare ta det med fortune, kan du ikke? Ja, kind of. Du finner jo, det spør seg litt hvor lenge du skal være inne i hula, da. Ja, sant. Gjør du ikke det, Stine? Åh! Fått du en... hva heter det? Nei! Nei, det heter ikke nei, tror jeg. Det heter vel ikke det. Nei, herregud. Stine leker med vann, det er ikke bra. Stine, det heter ikke nei, det heter Abandoned Mineshaft eller noe. Hva er det det heter, Stine? Du vet sikkert hva det heter. Abandoned Mineshaft?
Den der rail-stedet. Åja, jo, ja. Det er det. Er det Bowden? Eller sånn som vi kaller det, Hero Brain-hule. Ja, dette er Hero Brain-hule. Det kommer fra en kompis av meg. Så alle dere som er skikkelig kule, kaller det for Hero Brain-hule i stedet. Men var det ikke sånn historie og sagt at dere fant Hero Brain i sånne huler her? Nei, jeg og kompisen min, vi bare fant den hula her. Det var akkurat når den oppsetten eller sånn kom. Og så, vi visste jo ikke hva jeg skulle kalle det. Og så var vi så redde for at vi skulle møte på en Hero Brain-fyren. Så kalte vi det rett og slett for Hero Brain-hule. Eller Hero Brain-hule, eller hva faen han heter. Heter han egentlig Hero Brain, eller heter han Hero Brain? Nei, jeg sier, det spørs egentlig veldig mye for hvor du kommer fra. Ja, fordi... Potato, tomato-tingen. Ja. Liksom sånn som det var. Jeg tror det uttales Hero Brain. Du, hvis du skal begynne på et prosjekt, gjør deg ferdig. Jeg gjør alltid ferdig prosjekt. Nei, du la jo stone bricks på siden her. Å, herregud, jeg har fått lava! Håper du dør. Jeg dør ikke, jeg overlever. Hittil. Og ikke håper at jeg dør, for jeg har med silk-touchen. Ikke dø. Nei. Hvorfor trodde du masse trash oppi her? Stine, du skal alltid klage. Ja, du skal alltid rote. Jeg er en gutt. Nei. Jeg er sånn gutt. Nei, jeg er ikke gutt. Jeg er en liten drittunge. Hvilken idé, ja. By the way, Gunpowder og Spider Eyes og sånt skal ned i... Ja, potion stedet ditt. Ja, jeg har forstått det. Du sorterer jo som en geit. En geit? Geiter liker vel å sortere, gjør de ikke det? Du som har geit, da. Åh, jeg fant den siste! Jeg skal ha den. Diamant! Jeg har fått en diamant! Oho! Det er awesome! Det er sant. Mhm. Det er det, altså. Ok, nå skal jeg komme tilbake og se på endringene du har gjort, og så skal vi avslutte episoden. Oi. Har du gjort store endringer nå, Stine? Har jeg det? Har du gjort kjempestore endringer, eller er det bare sånne små endringer? Det er ikke noe du burde bli overrasket. Ok, folka, gjør dere klart til å bli overrasket. Stine sa at vi burde bli overrasket her. Jeg sa ikke. Kjus nå. Vi skal bli skikkelig overrasket, og så sier Stine at hun har bakt en kake til meg, at jeg skal få kake. Vi har ikke sugarcane engang. Det kan være ditt oppgave. Din oppgave. Har vi ikke fått... Ok. Da skal vi skaffe sugarcane neste episode, eller i neste episode, eller et eller annet. Ja, en eller annen. Vi bør ha sugarcane. Ok, nå skal jeg se på endringene du har gjort. Oi, se her, ja. Ok, du gjør det sånn, ja. Nei, det så egentlig litt finere ut, da. For jeg er litt ærlig. Designs, altså, det ser ikke så fint ut. Jeg lurer på hva jeg skal gjøre. Skal jeg liksom legge stone bricks på gulvet, eller? Du skal lage... Jeg kan prøve her. Jeg synes det burde vært stone bricks i gulvet og i taket, kanskje. Husk på at vi har brukt så mye stone bricks. Ja, ikke sant? Vi har brukt... Ja, de ser så mye bedre ut. Jeg liker stone bricks, den er så deilig. Deilig? Da lurer jeg på hva du synes er deilig. Jeg vet... Du får silk touchen, da. Jeg mener med den. Ja, det ser ikke sånn ut. Ja, nå plutselig mener du med den, idiot. Jeg mener med den. Jeg alltid mener med den. Jeg lover. Husk på å mene under kisten, da. Ja, må jeg ta under kisten? Ja, vi må kanskje ha det her også. Du trenger ikke å ta under logs. Nei, det skjønte jeg også. Oi, mine er under logs. Det var fordi at pikken var for raskt. Hva er det du driver her, da? Det var ikke jeg som lagde det der. Ja, det er hula ned, det. Det er hula ned, det. Oi, her var det... Sånn blir det. Jo, mens vi bygger her, kan vi jo egentlig avslutte episoden. Det er jo en ting til, jeg må si. Hva da? Det med hvordan episoden kommer ut. Ja, episoden her kommer ikke akkurat ut så veldig ofte. Litt fordi at vi spiller ganske mye ofte på den serveren og sånn.
da blir vel med endringer og sånn, så det blir kanskje litt sånn litt mye. Oi, pluss, det har vi gjort det jo. Ja, det blir veldig mye endringer på en måte i en episode, så hvis det var plutselig ser en episode, kan det være veldig mye endringer rundt her også. Men det går sikkert bra. Det gjør det helt sikkert. Men ja, hvor lang kommer den scenen her til å bli, det vet egentlig ingen, så det finner vi ut av. Men det er litt morsomt å drive med den scenen her. Jeg spørs jo også hvor mye dere selv liker det. Ja, dere som ser på, for egentlig, så lenge det er folk som kommenterer og liker videoen, så holder vi vel på en stund med den her. Når vi føler at videoene får litt lite aktivitet, så gidder vi ikke å fortsette så veldig mye mer. Har du, ta og sjekk på innstillingen din om du har din graphic greiene på fancy. Jeg har den på fancy, ja. Ta og slå den av til fast. Hele rommet ser mye bedre ut på den måten. Jeg synes den ser dritstig ut. Jeg liker fast. Det ser mye bedre ut. Jeg liker fancy bedre. Ja, men fancy kan du se gjennom alt, og det blir liksom ja. Så... Ja, jeg liker det bedre. Ja, men du er teit. Jo, men vi får avslutte. Ja. Så tusen takk for at du så på. Så følg med i neste episode. Eller hva, Stine? Ja. Jo, tusen takk for at du så på, og ha det bra. Au! Ha det. Ser mye bedre ut. Ja, det ser litt bra ut. Hva for at du trykte Cobble, men hvor...